Nå i begynnelsen så belønner jeg alt hunden gjør av frivillig atferd. Bra. Nå sitter Ling. Boffer hit i meg med hodet. Trøtt. Skal ikke bare være trøtte. Rett til å gå ut og se om hun kan noe annet. Ja! Det reiste seg. Opplending for det. Tenke hva vi gjør for å få belønning. Prøve å snike mamma. Bra. Puffe hit med snuten på meg. Få belønning for. Og så tenker jeg inni meg selv at jeg faktisk vil ha hun til å sitte. Så nå får ikke hun belønning av meg før hun sitter. Med mindre hun gjør noe veldig kult utenom. Og det er egentlig bare å sitte og vente. Prøve på masse forskjellige ting. Line er glad i å ligge. Det er Lulu. Så må det komme noe på F. Så hun jobber, hun puffer, hun styrer. Derfor vi kaller det hodetripp.